Ja, Magnus, da vi klare til første renn i Hoppuka. Det har for så vidt vært her sammen. Hvordan føler du oppladningen har vært? For det har vært perfekt. Vært i hallen to ganger, satt invitasjoner, det sitter, alt i orden, alt på plass. Gutta har det klart. Det opplever jeg. Ja. Værmeldingen og været? Været er jo, det er snø, det er gull i god vinterfeeling, og så er det mindre vind enn i går, så her blir det håpet. Da ønsker vi dere lykke til. Takk for det.